til sitt friprogram. Du er sjef Lund! Du er sjef Helge! Ja. Dere også tar imot Helge Lund. Ja. Monstre fra Skåsarna, kom igjen! Ja! Bra! Bra, Inge! Siste passering med mage og lår. Den din, Lunde! Kom igjen! Kom igjen, Lund! Norgesmester og nummer to er det en lønn? I minus 90 kilo. Så, ja.
vanskelig å lage stemme når man sier nummer to her på en måte, men vi får bare gjøre det på vanlig måte uansett, og si at annenplassen går til Rune Lode. Ja! Det er jo mange måter å